de har tatt en liten slurk med altervin. Nå så skal vi til Kroatia, 24 år gamle Igor, som egentlig ville bli prest, men som heller valgte sang og musikk. Det beste med låten er at de har en voldsom vindmaskin som gir et enormt sus i serken, men jeg er usikker på om den vil gi de vind nok i seilene og blåse de rett til topps av flaggstangen i kveld. Den kan fort bli glemt. Kjerringa forsvant med nordavinden. Det var mye vindmaskin for penga, i hvert fall.